Velkommen. Vi skal se på et nytt praktisk eksempel, denne gangen fra fysikk, der vi skal bruke differensialligninger for å løse et problem. Vi tenker oss at vi har et legeme som faller i tyngdefeltet, og dette legemet det blir påvirket av to krefter. Det blir påvirket av gravitasjonskraften, G, det er gitt ved mg, og det er også påvirket av luftmotstanden L, som er gitt ved K ganget med farta. Og disse virker mot hverandre. Massen til dette legemet, den setter vi til å være 100 kilo. Konstanten K, som sier noe om hvor stor luftmotstanden er, den settes til 20. Startfarten, når vi begynner å måle på dette systemet her, så er startfarten 6 meter per sekund, og det er ved tiden T0, som er da 0. Det vi ønsker er å lage oss en modell der vi finner ut hva er hastigheten til dette legemet som funksjon av tiden. Vi kan begynne med å sette opp Newtons annen lov, som sier at summen av kreftene på dette legemet, det må jo være gravitasjonskraften. Da velger jeg meg positiv retning nedover. Og så må vi trekke fra luftmotstanden som virker i motsatt retning. Og skriver vi om dette her, så ser vi at summen av kreftene, det må jo være masse ganget med akselerasjonen til legemet. Og det er gitt ved mg minus kv. Og så skal vi gjøre om dette her til noe som kan minne om en differensialligning. For når vi skriver om a og sier at a, det vet vi er den deriverte av farta. Så da skriver vi istedenfor m ganger a, så skriver vi m ganget med v-derivert. Og dette er lik mg minus kv. Så kan vi flytte det siste leddet over, slik at vi får m ganget med v derivert pluss k ganget med v er lik mg. Og grunnen til at vi gjør det er å få funksjonen og den deriverte funksjonen på venstre side. Så jeg ønsker også å gjøre om dette til noe som ligner en førsteordens lineær differensialligning. Og det siste jeg trenger å gjøre da er å dele med m i alle ledd. Og gjør jeg det, så får jeg at v derivert pluss k delt på m ganget med v er lik g. Og da kjenner vi igjen at p av t, det er i dette tilfellet k delt på m. Det er den vi skal sette opp, vi skal integrere den og sette den i eksponenten til e som vi ganger inn med. Og da kan vi sette inn initialbetingelsene. K var 20 og m var 100, så dette blir 0,2. Og integrerer vi opp dette her med hensyn på t, så får vi at dette her er 0,2 t pluss integrasjonskonstanten c, men det er jo dette her inne i sirkelen som skal stå i eksponenten til e som vi ganger inn med. Og da gjør vi det. Vi ganger inn med e opphøyd i 0,2 t i alle ledd, så da får vi v derivert ganget med e opphøyd i 0,2 t pluss k delt på m skriver jeg om til 0,2 på denne måten her. 0,2 ganget med v ganget med e opphøyd i 0,2 T, slik, og dette er lik G ganget med E. Da kan jeg også sette inn for G, det er jo gravitasjonskonstanten, den er egentlig 9,81, men for enkelhets skyld så setter jeg den lik 10. Kan skrive det opp her, G er lik 10 meter per sekund, ja, en grov tilnærming. 10 ganget med E opphøyd i 0,2 t, slik. Og da husker vi at neste trinn i
løsningsstrategien vår var å skrive om dette her til V ganget med E opphøyd i 0,2 T derivert er lik 10 ganget med E opphøyd i 0,2 T. Og så antidereverer vi på begge sider av uttrykket og får at V ganget med E opphøyd i 0,2 T. Det blir, skal vi se, da kan vi sette 10 på utsiden, og så får vi det som står foran T her, 1 delt på 0,2, den kommer da i nevneren der, ganget E opphøyd i 0,2 T. Fordi hvis vi deriverer denne her, så får vi E opphøyd i 0,2 T ganget med en derivert av kjernen som er 0,2, og da ser vi at da sitter vi igjen med det som står her, og ganget med 10. 10 ganget med 1 delt på 0,2, det blir 50 ganget med E opphøyd i 0,2 T på den måten her sånn. Ja, og da er vi, begynner vi å nærme oss målet, fordi nå kan vi faktisk, ja, det er viktig å huske på en ting her, vi får jo også pluss integrasjonskonstanten C. Jeg skriver det opp en gang til her. Vi har nå V ganget med E opphøyd i 0,2 T, og dette er lik 50 ganget E opphøyd i 0,2 T, pluss C. Og hvis vi da deler med E opphøyd i 0,2 T i alle ledd, så får vi at V, dette er V som funksjon av tiden, husker det, den blir da 50, da forkortes dette bort, pluss C ganget E opphøyd i minus, husk på at jeg bytter om, fordi jeg deler faktisk med E opphøyd i 0,2 T, da blir minus 0,2 T på denne måten her. Og så har vi noen initialbetingelser. Vi husker blant annet at V0 var lik 6 meter per sekund. Det var da når tiden T var lik T0, som var lik 0. Og da kan vi sette opp det da, for å bestemme denne C-en. V0, den vil da være 50 pluss C ganget E opphøyd i minus 0,2 ganget med T, som er T0, som er 0. Da blir det 0, så da får vi E opphøyd i 0, som er 1. Og V0 husker vi da var 6 meter per sekund. Vi skriver opp en gang til, da dropper jeg enheter her. 6 er lik 50 pluss C ganget med 1, fordi alt det som står her blir jo da 1. E opphøyd i 0 her er 1. Og da ender vi opp med at C, den blir da 6 minus 50, som er minus 44. Og da kan vi sette opp til slutt. Farten som funksjon av tiden, den blir da 50 minus 44 ganget med E opphøyd i minus 0,2 T. Og dette er da uttrykket, modellen som forteller oss hva farten til dette legemet er som funksjon av tiden, når startfarten da ved T lik 0 var 6 meter per sekund.